hvis du skal ta, du har et bitte lite slags kjærlighetsdikt, det er jo så lite at du kan det sikkert utenat, men kan du ikke ta det som heter vågalt vers? Oh, passer godt nå. Ja, det er pornografi altså, men... Ja, får du prøve meg på det jo da. Du skal få ruske meg i håret. Du skal få stryke meg om kinn. Du skal få lette på stakken min. Stryke meg oppover leggen og låret. Du herlige sommervind.